Hallois folkens, og hjertelig velkommen til en ny episode av Grunnleggende Fiske. I dag skal vi ta en nærmere kikk på noe vi egentlig ikke ønsker skal skje, men som dessverre skjer, nemlig knekking av fiskestenger. Går vi noen tiår tilbake i tid, så knakk nesten ingen fiskestenger her til lands. Grunnen til dette var at de aller fleste stengene ble laget i en eller annen form for glassfiberlegering, eller rent glassfiber. Dette her er utrolig sterke materialer, så tåler grådig mye juling. Bakdelen er at de er veldig kjeitete og grådig tunge. Derfor har en i stor grad gått vekk fra glassfiber. Det aller meste av fiskestenger som lages i dag, uavhengig av merke og produsent, er laget i en eller annen form for karbonblanding. Karbonet det har veldig mange gode egenskaper. Først og fremst så er det veldig lett. Du kan ha veldig tynne og smidige klinger, og fremdeles har mye styrke i det. Karbonet det er også veldig sterkt når det bøyes sånn som det er meningen at det skal bøyes. Bakdelen til karbonblandingene, det er at de er veldig ømtålige overfor slag og harde gjenstander, i tillegg til å bli bøyd i feil retning. Hvert eneste år, og spesielt nå om sommeren, så får alle sportsfiskebutikkene i Norge inn masse reklamasjoner med knekte stangtupper, knekte stangdeler. De aller, aller fleste, de kommer inn og hevder produksjonsfeil. Ja, produksjonsfeil, de kan skje, men det er veldig sjeldent. I 99 av 100 tilfeller, kanskje enda flere også, så er det brukerfeil inne i bildet når stangen din knekker. Veldig ofte så handler dette her om at den som fisker med den nye karbonstangen er vant til å fiske med glassfiber eller tyngre utstyr fra tidligere av, og ikke tenker over hvor lett utstyret vedkommende nå har i hendene faktisk er. Isolert sett så er det en ærlig sak, men det har veldig lite med produksjonsfeil å gjøre. I denne episoden her skal vi derfor gå gjennom et knippe av de vanligste feilene folk gjør som fører til stangbrudd. Følg med! En feil som veldig ofte går igjen, det er at folk skal teste aksjon og spenst i en fiskestang, og så vet de ikke hvordan de skal gjøre det. Veldig mange, de tar tak i stangen med en hånd, holder den fast, og så begynner de å bøye på tuppen sånn som dette her. Ofte drar de godt til også. Det er en super oppskrift på hvordan knekke en stangtupp. Det er ikke sånn stangen skal bøyes på. Heller ikke inne på midtpartiet her. Så skal den ikke stå og bøye på denne måten. Det er ikke sånn man tester aksjonen i en stang. Det du derimot skal gjøre, er å få noen til å holde i tuppen, mens du løfter rolig fra håndtaket. Alternativt så kan du rigge stangen med snelle, tre alle ringene, og feste snøret i et fast punkt, løfte på samme måten. Da får du se hvordan stangen skal bøye seg, og hvordan den fungerer i praksis. Det å bare stå og bøye sånn som dette her på stangtuppen, det har ingenting med det praktiske fisket ditt å gjøre. Når du står inne i butikken, ikke gjør dette her. Få heller en av de som jobber i butikken til å hjelpe deg, holde i stangtuppen, og så løfter du på riktig måte. På den måten får du kjent godt på stangen, får feelingen med deg, og du får full kontroll på hvordan aksjonen i stangen fungerer. Når vi er inne på dette temaet om å være i butikken og se på fiskestenger, ikke legg stengene opp under taket og begynne å presse, ikke legg de i bakken og begynne å presse, sånn som man gjerne gjorde før i tiden når man brukte bare glassfiberstenger. Karbonblandinger er ikke laget for den slags behandling, og det eneste du risikerer, det er å ødelegge fiskestangen. En annen klassiker når det kommer til å knekke stenger, og da spesielt stangtupper, det er når en skal flytte seg fra fiskeplass til fiskeplass. En har gjerne svevet opp sluken litt for langt i forhold til ringen en vil feste den i, og så blir det til å dra sånn som dette her, og feste den der. Ser vi får en voldsom bøy i toppen av stangen. Den er ikke bra i det hele tatt. Her er det veldig små marginer før det knekker, fordi at stangen bøyes på en måte den ikke skal bøyes på. Ta deg derfor de to ekstra sekundene det tar, slipp ut litt snøret. Fest sluken helt nederst her, i dette øyet, nede på stangklingen. Gjør det med slakt snøret, og stram forsiktig opp. På den måten vil sluken henge helt fint uten å skade noen ringer. Tuppen på stangen, den er helt rett, og ikke bøyd i noen retninger. På den måten unngår du å knekke stangtuppen. Når det kommer til transport av fiskestenger, og da særlig mellom fiskeplasser der man ikke demonterer stengene, så er det veldig mange som gjør feil også. Det som er den vanlige måten å gjøre ting på når man ikke tenker seg om, det er jo bare å plukke opp stangen, peke den fremover og begynne å gå. Når du gjør det, så har du stangtuppen som er veldig tynn og laget i karbon, aller lengst fremme, mens du selv går på i helt vanlig tempo.
Skal du da inn på en smal sti eller litt kupert terreng, så er det veldig lett for at denne tynne stangtuppen, den treffer et tre, kommer ned i bakken eller et eller annet, og da er det game over. Som ser så er det ikke rare tjukkelsen på disse karbonstengene, og når det kommer til slag og feilaktig bøying, så tåler de ikke all verden. Det går selvfølgelig an å bytte ut disse tuppene her, men det koster penger, og fisketuren, den er allerede ødelagt. Heldigvis så kan det hele unngås veldig enkelt. I stedet for å holde stangen fremover, så snur du den, holder den bak deg når du går. På denne måten så går du fremst og tar all støyten av eventuelt buskas og den slags, men stangen den kommer bak deg. Da ødelegger du i veldig, veldig liten grad stenger. Nå er vi i gang med den faktiske fiskingen, og det er her de aller fleste stengene knekker. Det aller vanligste problemet det er dette her. En har suttet seg fast i bunn. Det veldig mange gjør da, det er at de begynner å rykke og rykke og rykke og dra, og virkelig skal slite løs hele bunnen med en tynn karbonstang. Det kan du bare glemme. Du kan selvfølgelig få løst sluken på denne måten, men spesielt når du fisker med tynne karbonstenger, så er ikke de laget for denne behandlingen her. Litt grann, helt forsiktig, sånn som dette her. Bare for å kjenne hvor hardt du sitter, det går an, men ikke prøv å dra løs hele bunnen. Det funker ikke. Spesielt ikke når du fisker med braid, altså flettet snøre. Det er råsterkt og helt dødt, det gir ikke etter. Derfor må du være litt smart. I stedet for å bruke hele spensten til stangen på å prøve å dra løs sluken, så begynner du gjerne sånn som dette her. Driver deg helt rolig innpå, legger stangen helt flatt, holder litt på snell, og så drar du litt forsiktig sånn som dette her. Det som vi ser da, er at sluken løsnet helt fint. Du får opp litt vegetasjon, men absolutt ingen skade på stangen. Hadde jeg prøvd å dra dette her løst, når han satt ned i driten her, så er sjansen veldig stor for at hele tuppen hadde gått. Dersom en sitter seg skikkelig fast, og det ikke funker å dra med helt rett stang, sånn som dette her, da er trikset å åpne bøylen, sitte stangen forsiktig fra deg, og så tar du snøret, surrer rundt ærmet sånn som dette her, og så drar du. Ser vi det at vi kommer oss løs med litt vegetasjon denne gangen også, men uten skade på utstyret. Så er det bare til å sveive inn igjen slakken, og så kan du fiske videre. En annen versting når det kommer til å knekke fiskestenger, det er trær. Trær, de står jo på land. De er ofte i veien når du skal kaste, og det er veldig lett for at du knaller bort i dem. Spesielt når du fisker i elv, går langs en elvebredde, så er det veldig litt som skal til før stangtuppen din måker i tre, og da er den ofte gående. Akkurat dette er ikke så lett å gardere seg mot, men ha det i bakhovet i hvert fall når du fisker plasser der det er mye vegetasjon. Nesten alle moderne fiskestenger de er laget for å bli bøyd, men de er ikke laget for å bli slått i harde gjenstander. Resultatet det blir gjerne sånn. Vekk med hele stasen. Nå fant jeg igjen den andre delen, men som man ser så mangler rundt 20 cm og to ringer av hovedstangen. Selv om jeg går an å fikse den her med en ny toppring, så vil ikke aksjonen bli den samme, og du vil få en helt annen type stang. Så prøv i det lengste å unngå å klinke stengene borti harde ting. Husk også at harde ting ikke nødvendigvis bare er stein og trestammer og den slags. En helt vanlig metallsluk, et blylåd eller den slags, som får ligge og klinke inn i klingen, vil også gjøre skade. Derfor er det viktig at en fester sluken nede i denne hempen, nederst på klingen, eventuelt i foten på en av ringene. Ikke sitt selve kroken i ringen. Ringene er nemlig foret med keramikk, og hvis de får metall mot seg, så kan de få skår i seg, og da kutter de lett snøret. Og det har du heller ikke lyst til. Det som også er veldig viktig når du skal fiske, er at du faktisk ser hva som står på stangen med tanke på kastvekt. Sånn som i dette tilfellet, her står det kastvekt 6-22 gram. Det betyr at en sluk på denne størrelsen, 14 gram, er helt perfekt. Den kan du fint kaste med. Har du en fiskestang med kastevekt opp til for eksempel 22 gram, så tar du ikke på en 50 gram stubb og prøver å kaste den rett over et fjellvann. Da kommer stangen til å knekke, så bruk hodet litt. Se hva som står på stangen. Den anbefalte slukvekten, den er der for en grunn.
Nå er det fisk på, og vi får god stangbøy. Det er veldig mange gjør feil når fisken biter, det er at de skal løfte fisken inn på land. Det er ikke disse strengene laget for i det hele tatt. Derfor må du enten ha med deg en håv eller en klepp, eller så må du føre fisken inn til land og ta tak i den. Det som er viktig, det er å holde fisken på mer enn en stanglengdes avstand. På den måten kan man bruke hele stangen, få tak i snøret og dra fisken rolig inn til land, uten å bøye stangen i feil vinkel. Berger vi fisken også, en fin skrubbe denne gangen, og ingen problemer med utstyret. En annen ting som mange gjør, som de dessverre har sett diverse eventyrere gjøre når de er ute i kanoene sine, på kryss og tvers over Kanada eller andre steder, det er at de tar tak framme i stangen, sånn som dette her, og så løfter de på deler av stangen og holder hardt igjen der du ikke skal holde hardt igjen. Sitter du i en kano ute i villmarken et eller annet sted og på desperat jakt etter mat, så gjør du det gjerne. Men hvis du har lyst til å bevare fiskestangen din og ikke ødelegge den, så gjør du det ikke. En annen klassiker når det kommer til å knekke fiskestenger, det er bildører. Det høres helt teit ut, men fiskestenger de er lange. Det er veldig lett for at endedelen eller tuppen blir stikkende litt for langt ut. Og når du da smekker igjen bildøren, da er det lett for at det blir dårlig stemning. Husk derfor å ta en ekstra sjekk før du lukker bildøren når du skal på fisketur.